Hei sånn alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med meg i dag. I dag så skal vi jo prøve å finne den dragefrukten, så det blir da dagens... Altså det blir målet for episoden her. Det jeg kom på etter forrige episode var at vi har glemt tak på huset her, så det tror jeg kanskje at vi bare skal gjøre med en eneste gang. Det har egentlig ikke så veldig mye å si om vi har tak eller ikke, men det er litt sånn, altså, det er jo etisk mer pent. Sånn, og så prøver vi å få se som sånn være love. Men det kan jo være litt artig det også. Kan vi ha en sånn torvfarge denne her? Ja. Det blir som det blir, akkurat nå. Kan den være brun? Sånn. Nydelig. Skulle ønske jeg kunne bo der selv, altså. Jeg tuller. Just kidding. Jeg har ikke lyst til å bo her. Altså, det er knøttlite, og det er en liten firkant. Men det er et hus. Absolutt. Men... Da kan, mens vi leser etter det, så kan jo hun egentlig bare ta oss og stelle hagen. Kan du droppe det der da? For det ikke noe vits at hun er med rundt omkring på den leitingen her nå. Der har vi faktisk jordbærbusker, så der kan vi jo løpe bort og hente. Og da tror jeg at hun bare er nødt til å være litt sosial, så det kan vi da gjøre i mellomtiden der. Det er sopper. Tok hun den der, eller? Ja, vi gjorde det. Det ligger 10 stykker der. Men ja, det vi drev med var jo å lete til noe løvemunn. Det er jo det eneste vi mangler her. Det skal vi finne rundt omkring i nabolaget her, hvis jeg ikke husker helt feil. Det her er vel sopper, det er det. Det er løvmunn. Høsten. Så tror jeg kanskje at vi kan ta et skudd av dem. Da har vi det i tilfelle. Det tror jeg også vi kan gjøre med den klippet skudd. Hun må bare være bitte litt sosial nå, fordi den var så knallrød som du kan få det til. Der tok jeg den, og så tar jeg et skudd der nå. Og så har vi tatt et skudd av den. Så da, hvis vi kommer oss hjem her nå, herregud, her er det jeg bor. Bruk toalettet, og så tar vi og planter, hva er det mest verdt det? 2 simoleoner. Oi, løvmunn har faktisk vært en god del. Så da tror jeg at vi bare legger ut den her nå. 2, 3, 4. Har vi ikke mer? 5. 6. Ja, jeg gidder ikke å sitte og telle her. Så tar vi de her jordbæra ved siden av. Da kan vi ta... Det er kanskje litt tidlig. Får jeg ikke hodet av dem? Det gjør jeg tydeligvis ikke. Så det kan være at det må være litt høyere opp. Før jeg, altså at plantene kommer litt mer fram før jeg får gjort noen ting der. Men jeg ser at det er på tide å høste litt her, for det her får jeg poda. Så da må jeg sikkert bare vente til de kommer litt høyere opp, før jeg får gjort noen ting her. Men jeg tror nok nå at jeg kommer til å slette i hvert fall alt det her, fordi det, altså det genererer ikke noe særlig penger. Fordi det som genererer penger for meg nå, det er faktisk det her. De basilikumene her, det tjener jeg 1 simoleon på per avling. Så det er latterlig dårlig det her. Og jeg bruker så uendelig mye tid i den hagen her, at jeg tror kanskje at det er greit å prøve å ha minst mulig ute her, men ting som da gir mest mulig penger. Jeg bare håper ikke at jeg gjør samme tabba som forrige gang, ved at jeg da plutselig ikke får inn noe.
noen penger. Men jeg tror det skal bli mye bedre også for deg. Som sagt, jeg bruker veldig mye tid på den bitte lille hagen min her. Altså, den er jo den er stor, men den er ikke så stor. Og det tar lang tid å få vannet, utvikle plantene og luke ugress. Og, ja, jeg tror kanskje at det greit å bare bli kvitt litt nå. Altså, hun har brukt lang tid bare nå, vet du, bare for å få... Få høste alt sammen. Der må på to. Jeg er litt usikker på om hun fikk gjort seg ferdig der. Men det kan vi egentlig bare gå inn her for å se. Sånn, det var noe av det som ikke var ferdighøstet enda, men jeg fikk solgt alt sammen inne der, altså i byggemodus, så da tar vi og selger det her, og så selger vi de, da er vi oppi der. Nei, jeg har ikke lyst til å komme bort hit en tur, 44, så da har vi plutselig, litt mer penger. Jeg tror kanskje at vi skal prøve å ha litt mer penger før vi begynner å expande noe mer på huset hennes. Og det trengs absolutt denne expansion, men jeg tror kanskje at det er greit å ha litt mer penger først. Kødfestivalen er i byen. Ok, I don't care. Kan du ta og... Nå kan vi ta podet det her. Så da tar vi poder... Hva var det her for noe? Var det løvemunn? Poder vi den med jordbær, og så tar vi den andre her med løvemunn. Oppdaget et ny podingsoppskrift, sjekk notatblokken for å finne ut hvilke nye planter vi kan lage. Og så har vi låst opp en ny plantetype ved poding. Der, og så kan du ta og stelle hagen. Dette kommer nok fortsatt til å ta uendelig lang tid, det er jeg litt redd for. Men nei, jeg har litt glemt hva som hva de andre greiene der er verdt, så jeg må bare vente bittelitt. Det ser faktisk ut som at hvertfall de nederste her er klare til å plantes. Det får jeg ikke sett, fordi hun er så ukomfortabel. Kan du ta så... Ja, der gjør du det selv, ja. Det er så greit med multitasking, at de kan se på TV mens de spiser. Prøver å snakke med planter. Kan du utvikle de der? De er ikke klare helt enda, men du kan ta og høste de der. Så ser vi hvor mye de er verdt. For er det ikke verdt... Vi kan ha en sånn regel om at... Ja, det er kanskje dumt med tanke på at jordbærbuskene er ikke så veldig mye verdt det gjelder. Men det bør være verdt minimum 30 millioner da, per avling. Nei, ikke gjør det der. Jeg må glemte å sjekke hvor mye de har vært her. De har faktisk vært 8 millioner i hver, så de nederst her skal vi definitivt ha. Der starter MCC Command Center, så vi bare fjerner de. Er de her snart klare, sånn at jeg får sjekke de opp? Kan du gå og dusje og alt det der? For en skyld så er vi ikke ferdige med det. Den trengte vann. Der ser det faktisk ut som at de ble klare, så får vi sjekke ut de. Sånn skal vi se her. Vi kan egentlig bare kjøre den på normal hastighet. Linjene er jo verdt 8 hver, mens de er verdt 8 de også. De blåklokkene. Not bad. Kan du ta og rytte opp den? Kan du ta og høste alt her nå? Sånn, så kan du gå og stelle hagen etterpå. Så der er sportoget som går ved siden av her. Det går hele tiden.
Altså, det jo godt mulig at det på grunn av headsetet som jeg snakket om, at jeg plutselig hører bakgrunnslyder mye bedre nå. Fordi det veldig mye lyder I det spillet her, hele tiden. Det helt drøyt. Nå tror jeg faktisk, for egen skyld, så det ingenting som trengs å gjøres I magen her. Deilig, altså. Så også invitere Marianne over, invitere til henne sammen. Vi trenger å være litt sosiale. Står litt dårlig til her. Hun kommer snart. Der kom hun. Kan vi ikke drive og klage så fælt? Bli kjent med... Fortell litt om aper. Og så kan du be meg å kjøpe på skyene. For da slipper jeg å gjøre noe mer av her nå. Ja, da var jeg så trøtt at hun måtte bare gå og legge seg. Jeg tror kanskje at vi skal kjøpe en ny seng til meg, altså. Kan du spise lunsj, en grønn salat? Vet du hva? Jeg synes at en seng noe simmen vår fortjener akkurat nå, altså. Kan vi ta selge den, og så kan vi sette inn den. Da må jeg vel sette på Move Objects her. Får bare håpe at du får brukt den der. Altså det som litt av problemet at når du har dårlig seng, så blir det fortere trøtt. Men du kan ta og gå på do, og så kan vi gå ut hit og stelle I hagen. Nå jeg jo så stutrett, så det mulig at vi kanskje må ta en liten sovepause inni her. Men vi prøver da, så ser vi hvor langt vi kommer, før hun bare slokner helt. Da jeg var så trøtt at hun måtte bare gå og legge seg, så ja. Men hun bare tar en liten hvil, så det går helt fint. Da fortsetter vi å stelle hagen. Det ikke sånn kjempelenge til før hun må gå og legge seg, tror jeg, altså, fordi hun ganske trøtt. Men vi prøver å komme oss gjennom hagen her, så langt det lar seg gjøre. Det må utvikles litt her også. Nei, jeg gidder ikke å være med på byen. Det var egentlig bare den som trengtes å utvikles. Så, vet du hva, da går vi og legger oss nå, vi altså. Så da klipper jeg til vi på morgen igjen. I løpet av natta nå så spratt de her opp, og det begynte å blinke mer og mer her, så det blir da arbeidet vi skal gjøre I dag. Da vi nødt til å få utviklet de plantene her, så det kan jo ta litt tid, så da får vi bare prøve å få... Nei, kan du slutte med også? Prøv å få behovene som røde her over på grønt, eller I hvert fall gult I alle fall. Og så hun som elsker å være ute og alt sånt der, hun burde jo egentlig like litt bedre å være ute I hagen. Men den gang ei. Der det over på gult og grønt. Det egentlig bare fint. Tar vi og høster alt, og så tar vi og... Vi må vanne det, og så må vi utvikle de plantene her. Kom til nå på 80 hagarbeid. Nå kan Tove få bonsai-trær til å vokse ut og forme dem på nytt. Ikke noe vi kommer til å bruke penger på med det første. Nå det snart så vi får ny regning her også, så det jo litt krise. Jeg litt spent på hvor stor den blir. Der mens vi da driver og steller hagen, så kan jo vi ta oss og begynne å selge litt her. 384 for de, og så har vi 408 for de, og 205 for de. Ganske mange jordbær her. Det fikk vi bare 134 for, så det var ikke noe sånn fantastisk. Men det bedre enn ingenting. Nå tror jeg at det noen dragefrukt som klare her. Det ser det nesten litt ut som. Vi kan ta oss og vente litt med det, fordi behovet hennes har sprettet tilbake til rødt her. Jeg må bare prøve å få komme meg gjennom mest mulig her nå. Jeg
kan prøve bare få tatt de to jeg har igjen der, høste alt og utvikle de to plantene her. Da fikk vi vel dragefrukt her. De har vært 16 simoleoner per stykk, så de skal vi absolutt ta ut. Kan vi fjerne den jordbæra der? Egentlig under det vi satte som mål om hva vi skulle ha per. Så vet du, jeg tror kanskje at jeg bare tar og sletter de der, fordi de genererer ikke så veldig mye penger akkurat. Og så det blir litt sånn sletting og alt det her. Men vi må bare ha penger her nå, som jeg sa i sted. Da er vi på 2102 simoleoner allerede igjen, så det er egentlig veldig bra. Kan du ta deg en dusj? Det var det på vei til å gjøre. Altså det jeg kanskje begynner å vurdere litt å gjøre, er jo at vi har det her lille hybelhuset her. Og så lager jeg et hus i bakgrunnen, sånn jeg tenker at jeg vil ha det. Men det jeg trenger litt mer penger først og fremst. Så det blir ikke akkurat nå, men jeg tenker kanskje å ha hovedhuset rundt her. Og så sånn at vi da har utsikt der, og så har vi noe sånn garasje eller et eller annet sånt noe her, og så har vi noe sånn badebasseng. Det skal bli bra altså, men vi skal ha egentlig ganske mye penger inn, altså vi skal ha et hus som består av, var det ett eller to soverom, et kjøkken og bad og stue og ja, altså et fullt hus da. Og så skal vi i tillegg ha 50.000 simoleoner før challengen er over. Det er en fet fest, og det gidder jeg ikke å være med på. Kan du gå og stelle litt i hagen, og så er det egentlig bare å begynne å utvikle her. Der fikk vi regninger. De er på 265, så det er ikke så veldig mye altså. Jeg trodde det skulle være mye verre, for å være ærlig. Kan vi ta og høste de? Så vi burde snart bruke de her fiskene som har som gjødsel. Det var jo noe vi fisket i første episode, var det vel, mens jeg drev og ventet på at du skulle spåne fram planter og sånn her, sånn at jeg kunne få ut ting. Det var veldig dårlig forklaring, men jeg trengte frø sånn at jeg kunne begynne hagen min. Der ga du plutselig ikke mer. Kan du gå på do da, og så kan du ta oss og finne deg noe mat. Så kan vi lage en BLT. Hva betyr det? Bacon, lettuce and tomato, er det ikke det? Altså, jeg er litt usikker, jeg. Skal være ærlig, men vi har ikke noe plass til å ha den, på grunn av at den er sånn, og så tar vi og fortsetter med BLT. Jeg håper ikke vi trenger konfyr for det har vi faktisk ikke enda. Og så er det fint om du kan sette på TV, det var det på vei til å gjøre der nå. Og mens vi venter på det, så er det faktisk bare mer og mer her som blir klart. Og det er jo fint. Nei, kan du slutte å mase? Og så er vi nødt til å reparere den der. Det kan vi egentlig ta og gjøre selv. Sånn, så kan vi gå. Hun er vel ukomfortabel at du ikke får gjort det. Neida, jeg bare er på feil. Ah, da fikk jeg skikkelig sånn der tungekrøll. Men jeg var bare på feil plante. Men åh. Hun er ensom hele tiden, hun er. Ja, vet du hva? Jeg tror vi er nødt til å invitere noen over her, altså. Der kommer han nå. Kan vi ta oss og gjøre dagen lysere? Det er jo også litt moro også, så det er jo egentlig bare to fluer i en smekk.
Der jeg ferdig med det. Så det siste vi gjør her nå da, i dag, at vi tar og selger der 510 og 468 556 og 2. Det var lattelig dårlig. Og da har vi en dragfrukt, så den tror jeg vi bare setter ut her med en gang. Så kan vi ta så den. Så kan vi ta vannet de der. Men vet dere hva, folkens? Jeg tar og avslutter denne episoden her nå. Så neste episode så håper jeg at jeg får... Fordi jeg begynner å få ganske mye penger nå. Så jeg håper egentlig at jeg får begynt å tjene litt mer. Sånn at vi får begynt å bygge hovedhuset som vi skal ha. Så det blir egentlig veldig spennende. Jeg gleder meg veldig. Ja, for da kommer den nye episoden da på mandag igjen. Så da... Ses vi senere, og ha en riktig fin dag. Ha det!